Klassisk sylt, det veldig enkelt. Det 3, 2, 1. 3, 2, 1. Og da tre deler med eddik, to deler med vann og en del med noe søtt. I dette tilfellet sukker. Ikke anbefalt. Ikke anbefalt. Sylt, hva som helst. Jeg liker alltid å ha litt løk. I gangen her skal vi ha reddik, som jeg har bare kuttet tynt. Så skal vi ha litt kål, helt vanlig hodekål, som bare er skiva opp. Sånn det her. Hva heter det? Det med sånn PS. Fysylialis. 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 Ja, det var veldig godt. Veldig sånn bitterhet, for da får du liksom sødmen fra... Jeg lager en ganske søt syltelake, og så får du bitterheten i den her. Og så får du liksom søtheten med kålen og løken, og sammen så blir det nydelig. Nydelig. Så vi pakker alt på glasset. Så inn, Anders. Hæ? Perfekt. Ikke en dråte sølt. Perfekt. Han må finne lokket.